Programmet presenteres av Fisketorget Delikatesse. Hjertelig velkommen til Vindanellas Hus og Hage. I dag skal vi møte en ordentlig ytre bydeljente, en jente som vokste opp på Brokklundbroa, men som nå bor i Skarbevikene, og som driver butikk. Vi skal møte Anne Flisnes, som lager verdens beste potetball hver torsdag. Velkommen! Hei, Flisa. Hallo. Anne Flisnes er ditt navn, men jeg tenker Flisa. Ja. Sånn som vi har kalt det når vi var yngre, da, i hvert fall. Ja. Du er ordentlig steinvoksjente, du. Ja da, oppvokst på Brokklundbroa. På Brokklundbroa. Ja, vet du forresten hvorfor det heter Brokklundbroa? Nei, det har ikke jeg helt fått med meg. For dette er noe vi må forske på. To navn. Noen kaller det for et annet, jeg har alltid sagt Brokklundbroa. Brokklundbroa, ja. Det var ikke Skarabroa jeg kalte det for da. Jo. Vet ikke. Jo, det var et annet navn. Men for jeg kommer jo egentlig fra Fjelltun. Ja. Så jeg er jo ikke så godt kjent ute her før, etter at jeg fant min lille Vindanellas hage og hus. Fantastisk. Så har jeg jo skjønt at er man sulten i Skarbevikene, så er det rett bort på Annes å få seg potetball hver torsdag. Ja. Det er jo det som jeg forstod veldig fort. Ja. Men jeg har jo kjent det lenge før den tid. Vi møttes jo ofte på byen når vi var yngre, og du var vokst opp i Steinvågen, jeg var vokst opp på Fjelltun. Men når vi var ungdommer så treffes vi gjerne på Fregatten og gøye Brudes. Plasser, og på Brudes. Ja. Et savn. På Mølla. Og, ja. Ja. Men altså, hvordan var det å vokse opp i Steinvågen da? Jo, det var vel både og. Mm. Det vil jeg si da, men jeg var mye nede i Skutvika da, med Anne Greta da. Så der hadde vi jo et Eldorado, sant? Mm. Der hadde jo vi hele Skutvikbyen, både over og under, var vi under og plukket krabber til og Clara, nei, Carla mener jeg. Mm. Og så hun drev og malte på, hadde på fyrstikkesk og solgte. Og, ok. Der. Og så var vi bort med han Holkhesten der nå, var vi der. Og Rosa. Ja, så var vi på fabrikken der og hentet oss litt fiskekaker når vi ble sulten, og ja, det var et noe Eldorado å gjøre på hele. Ja, og Simonsen, der var vi, der var jo alt mulig der også, så vi for jo rundt der hele tiden, så det var alltid noe å finne på. Ja, ja. Det er jo det med barndommen, når vi var barn, du er jo 10 år yngre enn meg, men likevel så var det jo noe helt annet enn hvordan det er for barn i dag. Ja, ja, ja. Det var jo sånn, hiv ut deg skive, ja, ikke sant? Ja, ja, det var, om det var mamma eller nabokona, det spilte ikke hva rolle skive kom. Ja. Mm. Så det, nei da, det var jo aldri hjemme. Nei. Nei. Vi hadde alltid noe å finne på. Ja, ja. Ja. Og så var vi mange. Ja. Ja. Både på Fjelltun og i Steinvågen, ja, sikkert. Ja, det var, det var gjenga. Ja. Men så begynte du plutselig med mat. Ja, det var jo egentlig bare en tilfeldighet da. Mm. Eller så først begynte du vel med kiosk? Ja, jeg bodde nesten et år i Sverige med han Latse, og så ble jeg gravid da, som ung. Og da ville jeg hjem igjen da, både to mamma og Ålesund, og jeg hadde savnet Ålesund lenger da, så jeg bodde i Landskrona i Skåne. Ah, ja, da. Fineste dialekter. Ja, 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 vanskelig å forstå. Ja. Så, og da begynte jeg da med først et kiosk ut i Steinvågen, for det var jo ingen som ville ansette meg, for jeg var jo gravid. Mm. 3 måneder på vei når jeg kom hjem igjen, så da startet jeg Annas frukt og tobakk i Steinvågen. Ja. Ja. Hadde den noen år, da var jeg 19, hadde den noen år, og så tok mamma over den. Mm. Og så fikk vi jo Ann Cecilie, og da fant jeg ut at jeg skulle begynne på skolen. Og da gikk jeg 2 år på næringsmiddelteknisk fagskole, og 3 år på akvatisk biologi. Men når jeg var ferdig, så var det ikke så mye jobb å få, så jeg tenkte, hva skal man finne på? Og da så jeg det var et ledig lokale på Rema, og der sto noen kjølere og alt, så da startet jeg bare mitt lille bakkeri da, med at jeg kjøpte både fra Kjersheim og Målnes da. Ja. Og så havnet jeg på kantina på Tinghuset, jeg hadde ikke peiling på mat, jeg kunne bare lage spagetti. Så da begynte jeg å lage litt smørbrød og sånne ting, og så begynte jeg å ha møte, mat og sånne ting. Og da ble det litt, sånn, litt mer catering. Ja. Ja. Det var da jeg begynte med mat da, som jeg aldri trodde at jeg kom til å holde på med. Nei. Så moren min fikk jo sjokk. Du er selvdreven da. Men å starte kiosk som 19-åring og være gravid, det er tøft gjort.
Ja da, men det var... Er det ålesundsk? Ja, ikke det. Men det var liksom vanskelig å få seg jobb, og jobb måtte jo du ha da. Ja. Så jeg husker jeg hadde en sånn silvercrossvogn, da den sto inn på kiosken, den lille kiosken til Storeide der i Steinvågen. Så da kom naboene, og det var de som brukte trilletur med Monika når hun var liten da. Hun var baby mens jeg sto og jobbet. Og så amma vi litt, og så ja. Så det gikk jo fint det første året da. Ja. Så begynte hun i barnehage da også. Ja. Nei, så fant jeg ut at litt utdannet som at jeg har, og da var jo det disse tingene som interesserte meg da. Fiskeri da, men det ble ingen jobbing med det. Ja. Og så kom Monika Skarbe da og spurte om vi kjøper lille kiosken til Tryggen ut til Steinvågen, og det hadde jeg egentlig ikke tenkt til, men det ble inne til det da. Ja. Så drev jeg der et års tid eller noe sånt, og så kom de fra Skarbevika og spurte om jeg ville kjøpe videobutikken. Ja. Og da havnet jeg ut dit. Og her har du vært i cirka 20 år. Ja. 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 Og du bespiser masse folk, ikke bare her ute, men i byen ellers. Ja da, jeg vet at folk kommer helt faktisk fra Åse for å kjøpe potetballene dine. Mausavågen. Mausavågen, ja. Og jo, ja, Ellingsøya. Ja. Ja. Så det var, ja da. Det... Så du har funnet din plass? Ja da, jeg har jo det da. Mm. Det har jeg stortrives og veldig koselig der ute. Det vil jeg si. Jeg har ikke ville hatt noe annet jobb da. Nei. Men du lærer jo å kjenne kundene, for det er jo faste kunder hele tiden. Og det er jo, altså man kan slå av en prat og ja, det er veldig sosialt. Du har jo blitt en institusjon her ute. Ja, han blir vel kanskje det da. Her er jo ikke så veldig mye annet å finne på. Nei, det er noen Kiwi og Annes. Kiwi og Annes, ja. Og treningssenteret. Ja, der har jeg ikke vært. Nei. Jeg tror ikke jeg skal dit, jeg vet ikke. Nei, jeg har ikke planlagt det. Nei, jeg har ikke planlagt det enda. Vente noen år til. Ja. Hvorfor du var interessert i fiskeri, dette første som du utdannet deg for, hva du tenkte du skulle bli da? Nei, jeg skulle jo jobbe da innen akvatisk biologi, oppdrett av laks, kveite, sånne ting da, jobbe på med sånne ting da. Ja. Kanskje stige litt i gradene der, men det var jo ikke så mye jobber ledig, sånn, så jeg var jo en del ute på Vigra og litt andre plasser rundt der da, men det var jo ikke så lett å komme sin. Ja. Så det var jo mye ledig nordav for, men det å ta med seg to unger alene og flytte nordover, det fant jeg ut at det. Så da måtte han bare være kreativ og finne på noe selv. Det har du jo jaggu vært da. Jeg har jobbet med mye rart, det skal jeg love deg. Catering og gatekjøkken og kiosker og styrte selv. Ja da, så var det det at vi drev å jobbe på årsetter i sommerferien og sånn da. Vinterferiene når vi var yngre, så det var jo kanskje den, og så han pappa var jo fisker da, så det var vel fått inn litt, litt fisk i blodet. Ja, det var vel kanskje det, ja. Men jeg har aldri brukt den ut av nesten. Nei. Men du har den i bakhaudet? Ja, jeg har jo det da, men nå er jo du 56 år og... Hvem som vi... Altså, er 66. Ja da, men vi får holde på med det vi holder på med. Helt sant. Ja. Men når du begynte med den cateringen og med møtemat og sånne ting, så var det smørbrød hele tiden, eller? Neida, det var konfirmasjoner og koltbord og gryteretter, og så det da var... Hva du gjorde når du fikk oppskrift, eller fikk beskjed om at du, den ville gjerne ha tapas da? Ja, det var jo en bedrift på Hovdebygda, det som brukte på den møbelmessa, og den man brukte å kjøpe smørbrød med meg når den var på møbelmessa. Mm. Og da plutselig sier han skal tapas, og det har noe aldri hørt ord om. Så tenkte jeg, hva er dette? Jeg var ned på Årflott og kjøpte meg en bok om tapas, og så handlet jeg inn da, og skulle lage det som stod på bordet, nei, på, i boka da. Ja. Og den glemmer jeg aldri. Men jeg fikk jo det aldri til, for det er nok sånn småpjøter, det er jeg ikke. Og så bare laget jeg min egen fantasi, og så var vi og leverte det, og husk at Per sto nede og sa, nå står du klar med bilen, og så kjører du som faen. Ja, jeg har ikke lov å banne meg. Jo, det er jo. Og så og er opp da og sier, her er maten noe, vær så god, ha det bra, jeg må springe. Og så ropte han da, vent litt Anne, vi må se. Og da dro han ut, og jeg trodde det var på svima, så sier han, dette var kjempebra ut, vi tar det samme i morgen. For det hadde ikke jeg tatt bilder av, eller hadde peiling på hva jeg hadde gjort, så det var litt, den var litt, så da tenkte jeg meg selv, hva er det du holder på med? Er det tryggere med potetballen? Ja, tryggere med potetballen, den... Det er nok det, ja. Det var jo en stund du sa at du skulle slutte med potetball.
Ja, det ble jo, nesten mytteri her ute. Ja, ja, det ble, fikk mye private meldinger og sms'er og ja. Sånn på Facebook. Og, neida, det var litt sånn, for jeg var litt sliten, og så har jeg arm da, så jeg er på å vente på en operasjon. Men nå er jeg jo sikkert så utslitt at nå kjenner jeg ingenting i henne lenger. Og så, jeg ventet jo på en operasjon der da. Så tenkte jeg kanskje tiden var inne til å finne. Men det gikk ikke. Nei. Men når du skal lage så mye potetbalser, hvordan, ja. Hvordan du gjør det? Nei, jeg begynner jo onsdagen da. Mm. Da har jeg 6 panner som er koket kjøtt i alle 6 for å få krafta. Mm. Og så står jeg opp da i gryotta på torsdagen, og så begynner jeg. Mm. Og da har jeg, altså etter flere år så lærer du deg liksom din egen gang på hvordan du gjør ting. Mm. For å få effektivitet da. Mm. Så da lager jeg til en sånn 80-100 stykker hver torsdag da. Mm. Så det er en del å lage til te, og det er en del å ut med, og det er en del å vaske opp. Nemlig. Men du har ikke tenkt å gi det? Nei, det har ikke. Nei, nå startet jeg på igjen, så nå må jeg bare holde det loftet. Ja. Så han var best han på Ellingsøya, når jeg sa han skulle slutte, så sa han, du er jo eneste plassen en spiseball. Ja. Så sa han, du er ikke redd for å få drapstrusler. Den likte best, så tenkte jeg, nå må jeg begynne å revurdere her. Ja, vet du. Ja da, så nå har vi fått litt ekstra hjelp også, som fra meg neste måned. Så kan være med og bidra litt på den potetballen. Så da tenker jeg det ordner seg. Er det mange ålesundske hjem som blir glad for Annes potetball? Ja da. Ja da. Men det var tøft etter pandemien, og ja. Det ble opprettet en spleis, husker jeg. Ja, ja da, vi hadde det tøft under vi også. Det ble jo en tredjedel nesten enkelte dager med omsetning og mange bedrifter. For vi har jo alle, masse bedrifter rundt her som vi leverer til. Mm. Og mange av dem var jo halvert med jobb og litt sånn. Ja, men vi måtte jo bare være åpne for å fôre dem som var på jobb. Mm. Så det var en tøff tid. Det var mer utgifter enn innkomst. Ja, men det viste jo seg med den spleisen at folk vil ha det her. Ja, ja da. Det ble jeg overrasket der da. Ja. Så, men sagt. Jeg visste ikke helt hva om jeg skulle tørre å gjøre det eller ikke. For nei, jeg tenkte på ungene og liksom sånn da. De kanskje syntes det var flaut da, men det gjorde jeg faktisk det ikke. Det er ikke flaut. Det mamma står på. Ja. Ja, ikke sant? Det er ikke flaut å være ærlig. Nei da, det er ikke det. Det er pine med det beste vi kan være. Ja. Men det er selvfølgelig... Føler seg litt med hua i handen. Ja da, man gjør det. Man gjør det, og så man kjemper og jobber så hardt i så mange år da. Mm. Og så er jo Annes som babyen min da. Mm. Ikke sant? Jeg elsker den arbeidsplassen og folka rundt og Skarvevika Hessa. Det er min trygghet. Mm. Ja. Bra. Ja. Men hvordan du ser det for fremover da? Du skal holde på til å bli 66. Ja, ja. Det må du vel det. Ja. Kanskje legge seg. Nei, jeg må jobbe. Ja. Lika jobbe. Ja. Lika å ha noe å gå til og sånne ting. Så det, ja, det er jo en merkevare. Ja, det er ja, helt klart. Takk for det. Men det er noe dette der at du har noe å gå til og gjøre på, som du trives med. Da. Mm. Sånn, man blir jo sliten og lei som man blir med alt. Absolutt alt. Det er, samme hva det er. Og etter man passerte 50, da, så synes jeg det var med energien. Mm. Den, jeg trodde jeg var alvorlig syke, men det var bare det at jeg var blitt 50. Jeg kunne liksom ikke gå på jobb i 12-14 timer uten å bli... Altså, jeg ble sliten. Måtte ha en liten middagslur. Ja, ja. Ja. Nei, men sånn er det. Ja, ja, ja. Men så begynner det på igjen, liksom. Så kommer man inn i det igjen. Ja, ja, så, ja, det er sant. Det er helt sant. Men da fikk jeg sjokk, da. For jeg har alltid hatt veldig mye energi. Mm. Ja. Så da fikk jeg litt sjokk, ja. Ja. Jeg trodde jeg var alvorlig syk. Men det er noe med Skarbevika nå. Det er jo en litt... Den kalles for en liten... hva er det de sier da, i politikken? At vi blir hele tiden sjøve... Ja, bort. Ja. Lenger og lenger bort, og det er osene her. Hallen, og det er skole. Skolen, ja. Ja, det er jo en skamplett til den skolen der ute da. Mm. Og når du ser den fantastiske ungdommen som vi har her ute, så synes jeg det er helt utrolig at vi har denne flotte ungdommen. Når de ikke har fritidsklubb, ingen trening, ingenting, vi må reise lang hennes vei. Eneste de har det er treningsstudio, og gudskjelov for det, for der er det mye ungdommer som trener og har som, sant? Mm. Så jeg synes det er utrolig at... Men hva som gjør at vi har blitt en sånn bydel? Nei, jeg vet ikke. Det er liksom... Det skjønner alt, ikke heller. Alt over broa, det trenger ikke vi å bry oss så mye om. Mm. Ja, det er veldig rart. Ja. Og vi tok jo...
Men jeg håper jo nå at den snur litt da. Ja, fordi at det må de gjøre. Men jeg ser det samholdet og vennskapet som de har her ute, både familier og de som vokser opp, det er fantastisk altså. Ja. Og det er det som tror at det holder dem unna mye bråk. Og klart vi har jo i perioder her ute også, det overalt. Men ikke mye. Det er veldig lite. Mm. Så da synes jeg vi heller skulle blitt belønnet, de ungdommene og de som har vokst opp her. Ja. Med at det ikke har vært mye styr og kostnader her ute på noen ting som helst. Mm. Ja. Så, når jeg kom hit første gangen så skjønte jeg ikke at det var en plass som heter Drevika for eksempel. Nei. Aldri vært der Nei. Før. Nei. Akkurat denne lange veien bort til skolen, den kunne forbi det der nå. Men at det bodde folk her og jeg elsket å bo her. Ja, her det er helt fantastisk. Fantastisk her nede da. Ja. Ja. Så Drevika og Villanellas hus og hage er en god plass å være. Ja, det tror jeg nok. Og Annes potetball hver torsdag. Ja, med masse bacon. Masse bacon, ekstra bacon. Ekstra bacon og fett. Ja, og så driter potetene, for det er inni ballen, og det er for noe bra. Ja. Men det har ikke heller vært vant med. Nei. Men det var jo enkelt det også. Mm. Så ville det skal være sånn. Ja, må få poteter til. Ja. Ja, men Anne, da fortsetter vi da i Skarbevikene med potetball og med Annes, og så blir vi værende oss her. Ja da. Skål da, med kaffe. Ja. Og takk for du kom. Tusen takk selv. Var koselig. Programmet presenteres av Fisketorget Delikatesse.